Mitt navn Carl Fredrik. Jeg med I Underholdning Media. Hei, jeg heter Lars Åge Kamfjord, jobber I festivalen. Jeg heter Anders, jeg ansvarlig for konkurransen. Jeg heter Daniel, jeg har vært I Polar nå I 4 år I kantine. Jeg heter Daniel, jeg jobber I media. Jeg heter Kine og jobber med underholdning. Jeg heter Katrine og jeg med I sikkerhet. Ja, jeg heter Jesper og jeg skal da være I underholdning konkurranse og da caste finalene og spille I år. Jeg crew I år fordi at det et utrolig bra sosialt miljø. Det kjempekoselig, og jeg har aldri møtt så støttende folk I hele mitt liv. Jeg synes bare det kjempegøy å være med og jobbe med mange folk I Polar. Det så mye forskjellige folk, så mye forskjellige oppgaver. Det kult å arrangere konkurranser og se hvor flinke folk til å spille, og for så vidt alle de kule bidragene som kommer I kreative. Jeg synes det en veldig bra plass å være frivillig, møte nye folk hvert år, lære noe nytt hvert år. Jeg synes det kjempesosialt å være med og bli med år etter år. I år jeg crew fordi jeg har lyst på litt forandring. Det ble kjedelig som deltaker, rett og slett. Jeg synes det sosialt, trivelig, hyggelige folk. Og det kjempegøy å se også på deltakerne hvor mye glede vi klarer å gi dem I høstferieuka. Så jeg synes bare det kjempegøy å være med på å bygge noe så stort som så kult for så mange. Jeg gleder meg til å være på vakt og se at alle koser seg. Har det gøy med det de liker. Dette her blir første gangen min I et nytt crew, så det blir spennende å prøve noe nytt. Jeg gleder meg til opprigg og I det hele tatt morsomheter som jeg har hørt det fort skje når du med Polar Crew. Jeg gleder meg selvfølgelig til sceneshowa. Det som mest gøy, det å jobbe med beta og komme alle de fine innspillene over headsetet når jeg driver og filmer. Og når beta får meg til å begynne å le, så jeg nesten holder på å knekke sammen. Mitt beste minne fra Polar Party var det året vi skulle ha sukkerspinn I kantina. Og skulle prøve det, og det endte med for mye sukker, og brannalarmen utløst, og brannbil. Det må være mitt første år som konferansier. Det var skummelt, men gøy. Det øyeblikket når man starter med video og sceneshow, og man kommer til det punktet at ok, greit, nå kjører vi. Nå det ikke noe tilbake, nå må vi bare gjøre ting. Gjøre det beste ut av det, og så får det bli. Jeg var besøk på Polar I en litt vanskelig tid, og jeg har aldri møtt så 17 personer. Det kjempeherlige folk, og det gleder jeg meg veldig til å se igjen.